Noe så nydelig. Hæ? Holy. Det var dritfint, og det ser kaldt ut også. Du kan bader, ikke liksom. Bade, du. Nei, det går ikke. Jeg blir syk. Ja, det er... Da blir det ikke mer skattejakten. Vakre ting, fine ting. Altså, ja, sånn ved sitt sted der man bor, at man... Man glemmer plutselig å sette pris på alt det vakre som er rett utenfor stuedøren. Så nå er vi jo på Åkra, og så når vi kommer, det er vel 1, 2, 3, 5, 6 strender, tror jeg det. Så går langs hele denne buen her. Nå er vi på Åkra, og så kommer vi til Stol, Fartjingstad. Og Fartjingstad er siste strender da. Og så er det jo rett ute i Nordsjøhavet. Så det er jo ganske kaldt på sommeren. Ja. Det blir kastet uti. Det var ikke før jeg faktisk kom til Oslofjorden. Jeg skjønte hvordan varmt det kan være i havet. Det er jo det, ja. Jeg er fordi vant til dette her. Iskalle. Ja. Det er, men vi pleier jo å rydde strand fra tang og tar og alt det der. Ja. Så, yes. I 2014 var det faktisk. Da ble han kåret til Norges fineste strand. Yes. Det har jeg ingen problemer med å forstå. Altså, for dette er så vakkert. Han er ganske fin. Men jeg skjønner egentlig ikke hvorfor vi gidder å dra til sånne charterturer og diverse, når vi har jo det her. Idyll! Men forskjellen er jo at det er litt kaldere i vannet her enn når man er på ferie i Las Palmas, for eksempel. Men det er jo helt... Ja, det er helt magisk. Jeg har lyst til å bade, men så kjenner jeg... Dette er så vakkert. Nå er det bare rett opp med Snapchat, for å si det sånn, og skrive wow! Shit! Det er så kaldt, men det er verdt det. Du må jo nesten prøve det. Her er jeg oppvokst. Her, det er ganske grusomt å tenke opp på, for det er jo et Nordsjø vannet rett ut. Så det er jo ganske kaldt sånn sett, men det er jo en veldig fin plass. Mm. Det er det. Det er, hvis dere ser rundt dere, det er ikke så rundt. Jeg tror det er Gjerdem eller noe sånt som har en strand som er like hvit som denne her. Så vi har liksom hver vår strand, og alle familier har liksom en av strendene som de legger seg på. 5, 4, 3, 2, 1! Nå er det så kaldt på beina at hadde noen kappet av meg tåa nå, jeg hadde ikke kjent det. Og det er faktisk det er helt sant. Jeg holder ikke jugekors heller. Eller bare noe. Akkurat nå. Men man må jo Norges vakreste strand. Og ikke bade her. Det er som å banne i kjerka. Så... Igjen! Få på seg litt varme klær, da. Kristin! Ikke sant? Ja, her i Skudeneshavn på sørspissen av Karmøyene, her er det flott å bo. En kjempefine plass. Her er 3750 innbyggere. Og vi er da i en kommune på ca. 40 000, som har da tre byer, der Skudeneshavn er en av dem. Og bystatusen den fikk vi faktisk så langt tilbake i 1857. Ellers er Skudeneshavn en plass der sentrum faktisk er her som vi står nå, midt i havnebassenget. Så de som kommer til Skudeneshavn med båt, de parkerer nesten rett ut forbi butikkene, hvis det er det som er interessen. Ellers så ligger da båthavnen en 3-4 minutters gang fra et fantastisk turområde, så ligger rett opp forbi det siste byggefeltet her oppe. Nå blir det servert breiflam. Husets signaturrett, servert i 30 år, og vel så det. Veldig populær. Og nå skal dere få smake god lokal fisk. Håper det smaker godt. Åh, herregud. Det var godt. Det var sykt godt, og jeg spiser fisk hver dag. Dette var godt. Og fy søren. Honningmåret har jeg i dag til dessert. Det er en
stedet som ble lagt av ei i Haugesund når dronning Maud kom på besøk. Så det er lokale dessert. Vi har masse aktiviteter, og her er det mye historie. Vi har for eksempel på den andre siden av oss her som jeg står, så har vi gamle Skudenes havn, som hensetter deg egentlig tilbake til seilskutetiden. Og det er jo et av de tilnavnene som denne byen har, Seilskutebyen. Og Skudenes havn kommer egentlig fra det utsagnet som jeg nettopp sa. Det var Seilskutenes havn som er blitt til Skudenes havn. Og den byen der, den er jo vedlikeholdt av privatfolk som bor der. Og det er liksom bare kledningen og innholdet på innsiden av husene som sier at vi lever i 2017. Ellers så er det på Skipper Vorses i tid. Og du ender da i den gaden, og så ender du opp i den flotte byparken. Og gallionsfiguren som tar imot deg da, kalt Damer i parken. Og der inne ligger det faktisk også en månestein, kaller vi den for det. Det er litt dissens om det er en meteor eller om det ikke er en meteor. Men i alle fall så er det en kvarts dolomitt som er beregnet å være i alle fall ca. 800 millioner år gamle. Og hvor han kommer ifra, det vet ingen, om det er et himmellegeme eller om det er en vulkan eller hvor som er. Men at han har kommet her til, det er nok i forbindelse med isen som dekte hele Norge og trekte seg tilbake for 13-14 000 år siden. Skudenes havn er en fin by å være i, både som ungdom, som barn og som eldre. Det er en rolig, fin plass, uten noe sånt påfallende kriminalitet, for å si det sånt. Det er trygt å gå i byen på kveldstid og nattestid, og alle bryr seg om hverandre. Det er i hvert fall mitt inntrykk. At folketallet i løpet av sommeren, fra 1. juli til 1. september, øker med ca. 100-115 000 mennesker som besøker oss, som vi kan karakterisere som gjester, eller noen sier turister. Og her tar vi vel imot gjestene og viser de byen, de får oppleve byen. Det er en familievennlig plass, så det er en aktivitet for alle, en naturlig aktivitet. Jeg kan kanskje henvise til en fransk gjest som var her, og var ute på den store stranden, som ikke er vår bystrand, men hun heter Sandvesand. Det ligger i Mjødlo her, og den store stranden Åkrasand. Så kom han tilbake til meg, og så sa han det at den badeopplevelsen han hadde der, det var crème de la crème. Og jeg måtte spørre hva han mente med det, så sa han, tenk å ligge på en sånn sandstrand, høre kun bølgesus og måkeskrik, uten å bli forstyrret av smykkeselgere og cola og kokosnøtter. Og det synes jeg var gyselig bra sagt. Og kommer du til Skudenes havn som gjest, eller da turist, så er det sit and slow. Det er liksom, du får oppleve det rolige. Her kobler du av. Her er det ikke, jeg holder på å si, Lillestrøm sin tusen fryd, men her er det Skudenes havn sin tusen fred.